Ja, da vi direkte inne fra Excello en fredag ettermiddag og klar for ny pustepause. Skal vi begynne med å fortelle hvem som er her i dag? Ja, i dag er du her, Per Eilert. Har du vært her før når vi har gjort dette? Ikke på direkten. Nei, ikke sant. Så da er jeg med å puste på direkten, sammen med alle dere andre. Mm. Og jeg er Beate, og jeg er en gjenganger. Jeg er Monica også en gjenganger. Ingen fredag uten. Og vi har valgt en litt annen bakgrunn i dag, også for litt variasjon. Vi har nydelige bilder av Giuliano Sorsa. Her maskebilder som dere ser bak oss. Og i dag sitter vi også. Mm-hmm. For variasjonen sin skyld. Ja, for at det er også mulig. Du gjør det du foretrekker og det som passer for deg. Vi kommer også i dag til å ha et bilde som bakgrunn, men det tenker jeg da å vri til når vi går inn i ordentlig pustemodus. Ja. Får vi se hvordan dette funker. Så, som vanlig så er vi ikke helt sikre på hvor lang tid det tar. Det tar ofte rundt en halvtime. Nå vrir jeg til det bildet dere kommer til å se, mens dere hører stemmen til Monica. Det er også et bilde av Giuliano Sorsa. Hvis jeg skal prøve å forstørre det litt. Det er så... Der! Skal vi se... Ja, og hvis du ikke kan lese teksten, så står det «Wherever you go, there you are». Og det vi har bestemt for, som tema for i dag, det er tilstedeværelse. Så da tenkte vi at det maskebildet «Wherever you go, there you are», det passer bra. Så da inviterer vi alle som velger å bli med til å trekke et dypt pust. Langt ned i magen. Finn en posisjon som er behagelig for deg. Om du sitter, eller om du velger å legge deg ned, om du velger å øynene åpne, eller om du velger å ha deg lukket. Du gjør akkurat det som passer best for deg. Mens du puster. Trekk pusten dypt ned i magen og la den bevege seg ut i hele kroppen din. La pusten bevege seg ut i tærne og i fingertupper og til hårrøttene og alt som er imellom. Mens du puster, så kan du legge merke til hva pusten gjør med kroppen din. Hvordan kjennes det å være i denne fysiske kroppen og trekke pusten? Ett pust om gangen. Og mens du puster, så kan du legge merke til om det finnes et punkt i deg der du vet at du finnes til. Et punkt som resonerer med at du er den du er. Som resonerer med at du finnes til uavhengig av tid og rom. Noe i deg som alltid har vært å finnes og alltid kommer til å finnes. Legg merke til hva den oppmerksomheten gjør med deg. Alt mens du puster.
pusten at du finnes. Pust med at du er den du er. Pust med at du er at du er. Mens du puster og er oppmerksom på at du finnes til, så kan du legge merke til om det er sånn for deg at det er du som er sentrum i din tilstedeværelse. Om det er sånn at du finner at du ikke er i sentrum i din tilstedeværelse, så kan du undersøke hvordan det skulle være for deg hvis du er sentrum i din tilstedeværelse. Skulle det gjøre noe forskjell? I møte mellom deg og omverdenen. Og ikke minst i møte mellom deg og alle de ulike sidene som du har. Mens du puster og er oppmerksom på at du finnes til, og at akkurat nå så er du til stede. Akkurat nå så er du der du er. Så kan du legge merke til hvor oppmerksomheten din går. Om det skulle være sånn at oppmerksomheten din går til tidligere erfaringer, så kan du, hvis det passer for deg, tillate deg å sitte der du sitter, eller ligge der du ligger i din tilstedeværelse, og betrakte det hele på avstand. Akkurat som det var. Og med en oppmerksomhet på at det er tidligere erfaringer. Uansett hva slags valuer de hadde for deg den gangen, og kanskje nå, så kan du, hvis du ønsker, velge å gjøre dem til ressurser. Akkurat her og nå. Og inn i fremtiden, til det som kommer. Ressurser som finnes der tilgjengelig for deg. Gjennom de erfaringene du har gjort deg. Og
mens du trekker pusten og er oppmerksom på at du finnes til akkurat her og akkurat nå, helt til stedet. Så kan du igjen legge merke til hvor oppmerksomheten din går. La den gå dit den går, mens du nok en gang tar betrakterperspektivet. Kanskje går oppmerksomheten i retning av sanseinntrykk akkurat her og nå. Det er fint. Kanskje går oppmerksomheten til tanker om et eller annet, kanskje om fremtid. Det er fint. Og med betrakterperspektivet så kan du omgjøre oppmerksomheten, det du blir oppmerksom på, til ressurser for deg. Det var sånn at oppmerksomheten din gikk til et eller annet som var trøblete for deg. Så kan du nok en gang ta og betrakte perspektivet. Observer deg fra utsiden. Zoom ut. Om det passer for deg, kan du forestille deg at du flytter opp en fjelltopp eller opp i en satellitt. Til en annen planet. Og betrakter på avstand. Eller hvis du vil, så kan du zoome inn. Zoome inn og inn og inn. Til du kommer til kjernen av det som du i utgangspunktet oppfattet så trøblete. Takk det du har blitt oppmerksom på. Om det passer for deg, så kan du velge å slippe det løs. Slippe det fri. Og la det returnere til å bli helt ren energi. Helt ren energi og helt ren bevissthet. Og som er rettmessig din, og som du kan invitere tilbake i ren form. Når som helst som du ønsker. Mens du trekker pusten og er oppmerksom på at du finnes til, du er akkurat her og nå. Så kan du legge merke til hva du blir oppmerksom på av livet ditt, akkurat her og nå, og i fremtid og i fortid. Og så kan du undersøke om det skulle kunne gjøre noen forskjell. Og velge å ha tillit til at i hvert steg på veien så finnes disse ressursene i erfaringene du har samlet og
i alt du har skapt. De ressursene finnes der for deg. De ligger der langs veien eller stien. Eller veiene eller stiene. Og med et pust så kan du trekke det inn. Og la det stå til tjeneste for deg. Sånn at du kan bruke det til å skape det du ønsker, det du vil, det du velger, det som er viktig for deg. Mens du puster, er oppmerksom på at du finnes til. Du er her. Du er at du er. Du er den du er. Så kan du, hvis du velger, gjøre et lite eksperiment. Trekke pusten. Og invitere inn energi og bevissthet som er rettmessig ditt. Ervervet gjennom erfaringer. Tvers av tid og rom. Trekk det inn akkurat her og akkurat nå. Og legg merke til hvor bevisstheten din går da. Hva blir du da oppmerksom på? Mens du puster, oppmerksom på at du finnes til. Og oppmerksom på hva som kommer til deg. Så kan du, om du velger, velge å ha tillit til at alle de ressursene du behøver, de finnes der for deg. De har du plassert der langs stien selv. Og du vet hva som passer best for deg. Du vet hva du vil. Du vet hva som er viktig for deg. Du kan velge å ha tillit til at når du oppdager at du trenger et eller annet, så kan du trekke pusten og trekke det inn. Trekke inn akkurat det du har behov for. Som en gave fra deg til deg. Og med din oppmerksomhet til stedeværelse, så vil du kunne oppdage at det kommer til deg. Du vil kunne legge merke til at det kommer til deg. Som en helt friksjonsfri skapelsesprosess. Der du med din tilstedeværelse står i sentrum.
bevisst skape det du ønsker. Og legger merke til at det blir. At det blir som det blir. Forsiktig tilrettelagt stein på stein. Til deg, fra deg, hilsen deg. Mens du trekker pusten og er oppmerksom på at du finnes til, du er her, du er den du er at du er. Så inviterer jeg deg til å ta oppmerksomheten din med deg inn i hverdagen. Du tar tilstedeværelsen din med deg tilbake i hverdagen. Og er åpen og oppmerksom både for at du finnes til akkurat her og akkurat nå og på alt som finnes rundt. Både i nær omkrets og i stor omkrets. Og uten begrensning rundt deg. Jeg inviterer deg til å vende oppmerksomheten på det du ser både tett på og langt ifra. Det du hører ifra ditt indre og fra omgivelsene dine. Til det du kjenner både fra ditt eget system og fra omgivelsene. Helt til stede og helt oppmerksom. Og om det på noe tidspunkt er sånn at det skulle bli for mye av det ene eller andre eller tredje, så kan du velge å forestille deg at du har en volymknapp der du kan skru ned volymet så det blir akkurat passe for deg. Og om det er sånn at det skulle bli for lite, så kan du skru volymknappen opp igjen. Øk oppmerksomheten. Alt dette som hva som tjener deg best i din tilstedeværelse. Da vil vi her i Excel fortsette å puste og holde dette rommet. Og du kan fortsette å puste og være oppmerksom på at du finnes til. Du er den du er, akkurat her og akkurat nå. Og mens du puster oppmerksom på det, så kan du gradvis vende oppmerksomheten tilbake igjen til hverdagen. I tempo som passer for deg, på din måte. Mens du er hele tiden oppmerksom på hva du behøver fra deg.
Og når på et eller annet tidspunkt du med hele din tilstedeværelse har oppmerksomheten din på det fysiske rommet der du er, kan du fortsette å gi deg det du selv har behov for, om det er et glass vann, eller bevegelse, eller musikk, eller hva som helst som passer for deg. Siste oppfordring, det å være helt sikker på at du er til stede før du går løs på krevende oppgaver som for eksempel å kjøre bil hjem eller noe sånt. Riktig god helg med god pust og masse tilstedeværelse. Hilsen alle oss fra Excel opp.